Alexander Dahle Oen var gutten fra Øygarden som ble verdens beste svømmer. En av våre fremste idrettsutøvere gjennom tidene gravlegges i morgen, men mene om svømmeren som alltid smilte, de lever videre. Nå er det i bassenget her så Alexander begynte å svømme. 1. mai døde 26 år gamle Alexander Dahle Oen. En ekstraordinær idrettsutøver og et ekstraordinært menneske. For en fantastisk person, så genuint interessert i meg, i oss, og så lite opptatt av seg selv. Fantastisk menneske, masse engasjement, masse håp og tro på både hva han kunne få til og hva idretts-Norge kunne få til. Til dere støtteapparatet, til venn og familien, til kjæreste, tusen takk for alt. Hver en av dere er så utrolig viktig, og jeg setter stor pris på hver en av dere. Tusen hjertelig takk. På et eller annet vis så sitter han der oppe og vil at vi skal tenke litt over det han sto for, nemlig det å være litt mer interessert i andre mennesker enn det som er vanlig. Domo arigato, Mr. Roboto. Tjekka, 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 tjekka. Ni en halv. Historien om Alexander Dahle Oen er historien om gutten fra den lille bygda ytterst i havgapet som bestemte seg for å bli best i verden. Jeg har kjempet i toppen og vært internasjonal i toppen. Det har vært veldig fint mål. Jeg står liksom på i døra og venter på å gå inn liksom, til å bli en av de største da. Jeg liksom er de beste i verden akkurat nå. Så vi får se hva som skjer i fremtiden. 21 år gammel ble han første nordmann med medalje i et internasjonalt mesterskap. Etter EM-sølvet hyllet han sin trener Stig Leganger Hansen. Uten han så har ikke vi fått til i hele tatt, så han er veldig avgjørende. Knapp ledning, 5 meter kvar, målbongen avgjør, nordmannen er der og vinner! I 2008 ble han europamester. Det er absolutt veldig deilig. Vise at striler fra øynene kan mer eller bare ro. Så viste han verden at en nordmann kan ta OL-medalje i svømming. Det er vel en ganske bra idrettsprestasjon å ta sølv i svømming, så jeg kan vel strengt ikke være misfornøyd. Sterkt preget etter 22. juli viste Dahle Oen styrke i VM i Shanghai. Da nasjonalsangen ble spilt for verdensmesteren, tenkte han kun på de som hadde mistet så mye. Altså, det er veldig anbevant akkurat nå, selvfølgelig. Vi må prøve at dagene kommer og komme tilbake i det normale daglige livet så fort som mulig, selvfølgelig. Og selvfølgelig holde de som blir tapt nært, selvfølgelig. Men nettopp måten han greide å håndtere det på, gjennomføre fantastiske idrettsprestasjoner, og samtidig vise verdighet, omsorg, medfølelse, fortalte meg mye om at han ikke bare var en idrettspersonlighet, en fantastisk idrettsutøver, men også et varmt og godt menneske. Han var blitt en gigant i svømmeverden. Alle visste hvem han var, og alle var utrolig imponert over måten han fremstod som idrettsutøver og som menneske på. Så han kommer til å bli dypt savnet over hele verden. Jeg må på en måte bare håpe at det kommer en soloppgang der, og den blir så vakker som aldri vært før. Det er det du må vente på, egentlig. Han ble Norges første verdensmester i svømming 3 dager etter 22. juli-tragedien og rørte en